Hva skjer da? Skal du ha blom da? Da er vi på vei til Henken. Hæ? Hva gjorde du der? Hva skal skje? Hva kan skje? Men altså, tuppet blir nokket ut, så jeg kan begge kage mer. Ha det! Oh, fuck, no, it's slush! I hate slush! Protection, whether I'm right or wrong, for wherever it may take me, when I come to come, when I come to call. I get that. Oh, fuck!